Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Clash Royale video. Vi skal spille mot en kompis med meg som heter André. Så la oss bare ta og invitere han inn i gamet. Ok, jeg fant han. Han har 220 trophy i level 4, så det vil si at dette her kan gå veldig, veldig kjapt. Det er ganske litt feikt, men slik er det. La oss bare hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan en level, altså trophy 207 vs, ja, min level da. Ikke at det er så veldig mye. Vi spiller... Dæven, det her er smålegg, men jeg bruker noe som heter Bluestack, så forhåpentligvis så går det grann litt bedre nå. Han kommer med en Baby Dragon, den er greit. Vi kjører en slik her i bakgrunnen. Skal vi se om vi klarer å rekte de der, det gjorde vi. Supert. Kom igjen nå. Da vil vi ta og bombe. Han kjører en pil på mine ting. Det hjelper ikke så veldig mye det. Vi klarer i hvert fall å ta den første tårn. Han kommer med en ridder, eller det heter det. Jeg kjører i hvert fall prins på høyre side. For å håpe på at han da ikke gjør så veldig mye. Så. Vi får ta ned det tårnet der. For han har brukt litt. Da skal vi se. Hva gjør vi da? Jo. Nemlig. Vi tar og kjører ut en slik der. De der, level 9, han har levelet opp litt, grann, ser jeg. Da får vi ta slik i bakgrunnen der. Jeg bekymrer meg ikke helt veldig om venstre side akkurat nå. For min del så går det helt greit. Skjønner ikke helt hvorfor han bruker piler, men han er sannsynligvis ny i dette spillet her. Vi tar og rekter det andre tårnet der. Så vi kjører en bomber bak der. Kommer han med Baby Dragon? Det skulle han ha gjort. Skal vi se. Skal vi da ta og kjøre sletter der. Kommer han med ridder, og tårnet gikk ned. Jeg synes dette er litt feikt, ettersom at jeg har litt bedre kort enn og tår litt mer, forhåpentligvis. Men han er level 9 da, så... Det synes jeg er bra. Kanskje jeg så feil her. La oss ta og bytte dekk her. Vi tar dekk nummer 2. Og så hopper vi inn i kampen med han. Ok, runde nummer 2. La oss se hvordan han gjør med dette her. Jeg er litt usikker. Levelen kan være at han kommer i samme level som meg. Det er greit. Vi kjører lava hånd. Han kjører en slik der. Ok, da gjør vi egentlig den der. Tenk at det er greit for min del. Kjører han en slik, og en slik. Jeg skal bare time litt riktig her. Og så... Kan vi... Oi, han rusher litt der. Det er greit. Nei, jeg fikk ikke... Åh, nå fikk han agron på det der. Det var ikke bra. Ok. Får vi bare ta ut de der veldig fort. Kom igjen, kjempe... Nei, det her kommer til å gjøre veldig vondt for min del. Skal vi se. Vi bare får ut den. Skal vi se. Skal vi se hva han gjør nå. Han fikk i hvert fall ut de to der. Det var greit nok. Bra jobba. Han kjørte en til Baby Dragon. Jeg har ikke noe damage på, skal vi si, på det der. La oss egentlig bare gjøre slik. Hvorfor er det level 9 på begge to? Er det noe nytt på vennskapskamp? Kanskje det er gjort sånn at det er jevnet ut, at det skal bare være litt i likt der. Litt usikker. Det kan være at han kommer til å ta mitt tårn her. Jeg har en liten følelse at tårnet mitt kommer til å gå ned. Vi pusher han da heller på høyre side, da, sånn at han får litt å gjøre der. Tenker at vi kjører den der. Og så må vi kjøre... Kom igjen, treffer vi? Ja da. Perfekt. Kjører vi da bare få ned den kjempen der så fort som mulig. Bakyr. Ok. Ok, han kjører Bakyr her. Skal vi se. Vi tar og sparer opp litt eliksi, tenker jeg, fordi hvorfor ikke? Skal vi se. Da kjører vi egentlig den der, og så må vi tenke at det bare kjører en... Slik at den får litt på min side. Kan vi like godt gjøre sånn.
Og så timer vi det riktig. Kom igjen, timer vi. Ja da. Perfect. Kan vi ta og sette den der. Fikk han ned tårnet mitt i hvert fall. Helt greit for min del. Skal vi se, hva gjør vi? Ok. Vi kjører et slik, bare for å få ned veldig fort som mulig her. Åh, kom igjen da. Klarer vi dette her da? Det er spørsmålet. Ok. Hva gjør vi? Vi gjør sånn. Så gjør vi bare slik og... Bra spilt. Synes det gikk greit. Det gikk ganske greit, synes jeg. Han gjorde ikke så ille. Vi tar en kamp til. Vi tar en kamp til, ikke? Det skader ikke med en ny kamp. Nå skal vi ta et dekk jeg ikke er vant med. Vi kjører den der. Og så tar vi og blar ned til lista, og så finner vi han. Kamp nummer tre. La oss se hvordan dette går. Nå bruker jeg et dekk jeg ikke er vant med. Skal vi se. Vi kjører... Ok, han kjører slik, ja. Ok, hvis vi da sparer opp den der, sånn. Så får de litt aggro der. Så gjør vi 1, 2 og 3. Håper jeg på at de gjør jobben sin. Det gjorde de. Skal vi ta og bare rushe på høyre side der i mellomtiden. Slik. Barbarer gjør jobben sin. Ja, bare ta den ned i der. Skal vi se hva vi gjør da. Han kjører en slik en, ja. Tenker jeg at vi kjører en... Jeg tror han kommer direkte med meg nå. Men... Skal vi se. Bare de får aggro. Veldig bra. Han kommer minipekka. Der kommer vakyren. Han glemmer litt at jeg har babydragen oppe og går. Ok, kom igjen. Gjør noe hit av babydragen. Tusen takk. Ok, da gjør vi en slik på den siden der. Og så tar jeg sjansen at vi bare gjør sånn for at jeg vil at babydragen skal få treffe den i stedet. Skal vi se. Kom igjen nå, mine pekka. Å nei, dette her... Mine pekker kom ikke fram i tide. Men, kom igjen, klarer de å få i titt da? Ja da, de får hvertfall noe hit. Det er greit det. Ah, damn. Ja, ok, det er to stykker. Da tar vi bare spare opp litt point her. Ok, da tar vi og kjører en baby dragon på høyre side. Der. Etterfulgt av en slik en. Skal vi se. Så vi bare tenker litt riktig nå og litt smart nå. Så burde det her gå ok greit. Eller kanskje ikke. Vi får se. Å nei da, det gjør den ikke. Den der gjør veldig mye damage. Kom igjen nå, mine pekka. Du må hjelpe meg her. Ikke så er vi kjørt her. Ok. Hvordan gjør vi dette her? Vi gjør en slik. Og så må vi bare... Å nei, nå kommer jeg til å tape den runden her. Ok, kom igjen. Fagro nå. Nipp. Det var close. Close. Dette dekket er jeg ikke vant med, men uansett. Jeg håper dere likte kampen. Dette er vennskapskamp. Hvis du har kanskje lyst til å spille mot meg eller noen sånne ting, gjerne kommenter nede i kommentarfeltet, for jeg vurderer å lage en linselus klan for Clash Royale. Hva tenker dere? Uansett, håper dere likte videoen. Ta og like videoen hvis du gjorde det. Hashtag thumbs up, som jeg sier. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på, eller om du synes ideen med å lage en egen linselus klan er en god idé. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.